Hei Grete, jeg tror jeg har funnet en veldig, veldig enkel løsning til deg. Og det er denne lille mikrofonen her. Den heter MicW456 og har en mini-jack-kobling. Og som du ser så har den fire poler. Og når det gjelder mini-jack-koblinger og fire poler, så er det akkurat som politiske partier i Norge. Helt ytterst, og aller først, så har du venstre. Og rett etter venstre så kommer høyre. Og så kan vi også gå over på litt musikk, for det som kommer som nummer tre, det er The Voice, eller Martin Haller, han som vant The Voice, og det er mikken. Og helt innerst så har vi Caroline Kryger, eller For vår jord, som Anita Skorgan skrev i 1988. Så det er de fire kontaktpunktene, og den fungerer så enkelt at den kobler du rett og slett inn i en mobiltelefon. Det kan være seg en iPhone eller en Android-mobil, sånn som jeg har her. Og da kan jeg gå inn på mobilen. Så kan jeg starte et lydopptaksprogram, og da anbefaler jeg et sett av Smart Voice Recorder for Android. Det er veldig, veldig enkelt. Der har du rett og slett en rød knapp som du skal trykke på. Nå har de lagret et eller annet her. En rød knapp du trykker på, så da kan jeg trykke på den og gjøre et opptak. Og da skal jeg ta og lime det sammen sånn at du hører det som kommer inn i mikrofonen. Dette er en god reportasjemikrofon. Den har kulekarakteristikk, sånn at den på en måte tar opp lyden som finnes overalt, sånn som de fleste reportasjemikrofoner gjør. Og da er det jo selvfølgelig en ting som gjelder, og det er avstand til kilden. Og jo nærmere lydkilden, jo lettere er det å få god lyd. Lykke til med radioprosjektet, Grete. God helg.